Du står jo og søver, gutt. Bergen. Det var Åge Fjermestad! Ja, god morgen! God morgen, jeg skal lage en sak om deg. Ja. Du har fått en liten plass her på Bryne, jeg har. Ja, jeg har det. Jeg har vært her i alt for mange år, og jeg var jo i Gjerradioen og kommenterte fotball her, og nå når jeg kommer her på søndagen her, Anne, så tenker jeg at det er ingenting er viktigere enn fotball, og når Bryne har fotballkampet på søndagen, da er jeg der på direkten! Selv om jeg ikke er på liven da, så er jeg der på direkten. Samler du å kommentere fotball på Gjerradioen? Det er klart... Sitte her og røyke og kommentere, det var jo en del av livet, og nå er det jo bare enda bedre når jeg sitter og røyker, og der er det sjanse, er det mål? Nei, det var akkurat et fører. Har du noen høytepunkter hvis nå du har kommentert fotball? Det er jo klart, når jeg husker godt den dagen og den sesongen når Gabriel Høyland spilte på Bryne. Det var som en drøm å sitte her. Jeg følte meg som kongen og jeg fikk lov å kommentere han og hans scout. Det var mål til Bryne FK og Gabriel Høyland! Nei, det kunne jeg absolutt ikke. Det er en helt annen hverdag nå. Det er mye bedre å sitte her uten noen radioforbindelse. Og der er det farlig! Der er det skudd! Skal du aldri klare, lærere? Nei, men da tror jeg ikke vi trenger her. Skal du ikke om du vil legge til til slutt, eller? Ja, jeg vil det. Hva sier det kameraet der? Kom på Bryne stadion og se fotballkamp. Det er det beste laget som finnes. Det er det beste laget i Rødt. Det er det beste laget i Kvitt. Det er Bryne stadion hver søndag i sesongen. Kom og hei på laget ditt. God morgen.